køyre fra I morgen tog at jeg har fri til påsker og jeg får ikke her. Jeg har tått om at her så studerer om at Jesus døg ikke andalige. Og hvordan det brøyder selv evangeliet. Det flyter fokus tunga mejan fer fra krossens verske til spekulationer. Og man legger at træt ting som ikke standa klart I Guds ord. Det stender ikke klart I Guds ord at Jesus brente I helvete. I behøver ikke. Og så skal det øysene være pastor av hans rasottarger. Det det slett ikke. Det hender slett ikke. Og tar som å si at her at Jesus døg andalig, det gjør han slett ikke. Samfunnet mellom fægeren og sonen slittna I her, da fægeren kunne ikke hitte etter henne her, da akkurat synd var lagt av han. Og vi sier at andalig deg skillnar med lokken god. Det sier vi. Men hvor som det I Bibelen? Vi sier som enkelt. Men vi skulle bygge det som vi sier av Guds ord. Vi skulle bygge det som vi sier av Guds ord. Og dette her noe som jeg har hukset om sørste 12 årene. Det gikk opp for meg en av feriene i 2011 og 12, hvordan utrolige tøytninger mye godslæren Det er omgang lagt til merkes, omgang til hørste. Feren har I tøyt Nødja testamentet og rattleste, tøytje for jøgnen et år. Trudja viker, jøgnen på trudja viker, så kvult inn akkurat det Atter jøgnen på trudja viker, så kvult inn akkurat det Så sa jeg godslæra, doktrin. Og for å søtja vektene uisen her, og at det hvordan kraftig Guds ord avværer med falsklære uisen. Hvordan vanda mykje det Og ved at halda det til rødt og godslærerne så skal du frelsa beg til sjálvan og til som høyrer det. Og kjemur anker til døn og ikke hever det sånn og godslærerne så skal du støy den fra der. Så alvarsamt det. Så jeg har skrivet ned 24 punkt om godslære, 24 iveskrifter, og så får jeg lese versene som standa om det. Det første, og Jesu navn, jeg har bedt om å signa med til å tåse, salva min munn, be bare om til en fri, og til en klarhet over mot sinne og hjärsta, og be også om klarløyke over sinne og hjärsta av dem som høyra, at de teka tutt år til søgn og høyra tutt år, og være lært og standa fast, og tøy, og fylgja ter vi a fylgja til nåre. Salva tørra øyro og tørra hjørstu, og fylla vi til frie og Jesu navne. Amen. Og I Deuteronomion 13, og avværar god, okkon, Israel og okkon, og I møtet hui, at det kunne komme en profeter, som kunne syne et tekin. Han kunne gjøre det en dreim eller en nasjon eller et eller annet, og syne det et tekin, og ta hende, som han sier, men være det, for ikke fylgånden, hvis han løy det til godar, eller vi kunne si, ut av venen, sier du, det vanden. Og så kan Satan bruke avvisar, tar gerast øyla staurer i kristenhøytene, men tar dreia folk at han har ser, og så gonger han tog, og så lærer det falskt. Og så fer han fløyer at han har tøymon. Og det kan være falskt, det kan være okkur lite ting, men det kan også være større ting. Som at Jesus døg I andalige, det ikke smabakat heller. Og at han enda gjørdes en dæmoner I helvete, at ta det avskriva her. Og at han, og Øystein tar som sier at Jesus var skaptur. Det er også en helt dømelig enklere at høre en annen Jesus hvis du sier han skaptur. Det slett ikke han. Vi leser her I Deuteronomion 13,
8-6. Ta røysi opp tykkara mittlun ein profetur, etla ein drøymar av dreimon, og gjevur her av tekin, etla undur. Så skal det være væren. Det kan være fra gode, men det kan også være fra et eller annet. Og tegni etla undre ber det hender, altså, først han taler vi til, sier det, men han sier også, hikk, let meg åkken fære etter øren godun. Det vil si, poenget at han løyte det fra gode. Hva nytt det så? Var det så fra gode? Let dem fære og fære etter øren godun som du ikke har kjent, og let dem oss tjene taimon. Du skal ikke gjøre gater etter årene til tøyprofete, eller tøy drøymar av dreimon, til at Herren godtykkere røyner tikkun. Han røyner tikkun via løyves nær henta. Jeg vet at først tid elsker Herren godtykkere, vi ødlen hjertatikkere og vi ødler saltikkere. De skulle genga etter Herren, godtykkere, og øttast han, og halda bøyne til hånden, og loja rødt hans herren. Og de skulle tjene hånden, og krøtjast et hånden, halda fast vid han. Og tan profeteren, eller tan drøymaren av dreimon, skal være tidsen av løyve. I Gamla testamentet var det så, og i Nye testamentet i kyrkjene burde det være så at han var støtter ut, totalt støtter ut, ur kyrkjene. Men hendet det, det hendt nærkastan som jeg sutja da. Jeg tror at han vil tala til å snikva tikkun borstur fra herran, gode tikkara, som førde tikkun ut ur Egyptalandet og endeløste tikkun ut ur traldomshusen, til å støyta til ut av venon, hatt det til å støyta til ut av venon, trusta til ut av venon, veveren sannløgjen. Jesus kom ikke fra gode, han kom, og han lokka i det, og tog blåst bergtidjen, tog han omgang seg under, men så fyllde du i lydsintur, og så blåst du støyt ut av venom. Så du, god gjør under, men det skal omgang være på bekostning av sannløgene, eller av lærerne, tog Nytestamentlige og bibelske sonno godslærerne, og sonno godslærerne. Henne halda vi fast vi fram om alt, og alt hui. Støyda ut av veien som Herren til god avbjøy til å genga av, således skal du køyre hitt ytla borstur fra myen til her. 8-5 var det. Guds år avværer måte innsum Guds lær og vintun. Du var så vinteren han blæser så løs, og så venter han, og så kommer en annan vinter, og så dagen etter så nå skifter han att, det knappt så stille, og så kommer en annan vinter. Ja? Guds år avværer okkone måte Guds lær og vintun. Det vil si imsar lærer, jeg minns, jeg hørte alltid ut i skåpen og bo her noen år. De satt at mer damer han så vel. Han var så gav han båskap. Han hever øyn så gav han båskap. Det satt ødel, altså. Og skåpen var en kveldevinter av alle lærer. Altså alt. Anki visste nekka som helst, anki visste oppe eller ned om nekka som helst. Det var en kveldevinter. Holdt ærligt. Og det måtte jeg bare takke seg sammen og rett oppe på. Finne det av, holdt ærligt. Vi leser Efesus 4:14. Vi må lese oss under åren fra 11. Og han gav sommar apostlar, og sommar profeter, og sommar evangelister, og sommar hyrar og fralærere. Fyrir fullkomning hinna høylavo, fyrir versktenastunar, fyrir oppbygging likams Krists. Han har givet god, altså Jesus har givet sommar lærere, som han har sett, og til oppbygging likams Krists. Til vid atler koma og i øynløyga troarinnar, og kunnløyga sonar Guds, et fullkomnum manne, et vakstrar malenon av fytling Krist.
det vil si vi vekser opp til fotla mennesko. Så sier han, at vi herfra være øymøyra bøten. Vi skulle ikke være bøten, vi skulle være vaksen, vi skulle kjenne alt, ha rønt alt, og kjenne det i Guds åre. Kunne svære for i bø. Du svære for i bø. Ikke være kokkbøyt i høtten vi gjør i Norden. Være vois. Ikke være løyt av kjenslun. Og tog som kittlar og ser godt ut. Og du vil gjøre et ondur. Du vil trøst av et falkomkall til loksåret. Gjemma kraft. At vi herfra være i øymøyra bøten sifter hiar og heiar. Sifter hiar og heiar bøten. Ut i skåpen. Og barner omkring vi kvarjon Guds lær og vinte. Barner omkring, lukka som båren, lukka sifter det vorst. Nu får han her, og nu får han her, og nu får han her. Av kvarjon Guds lær og vinte. Så får han her, og så kommer han annan vinte, og så får han her. Og så videre. Det vil god ikke. Det er ikke til min sjåls. Jeg sier til at jeg lærte jeg for 12 åren så gjerne. Jeg sier ikke til at jeg ikke har vært sifter her og sifter her og sifter her. Men ta være altså baden. At man skal være baden nå. Og ta gjør vi til øyne at takke møte, forstått og vel at lære det noen ting, lære god lære det, og bli vaksen. Gjevst du drekk bare mjølk. Ok, du baden så drekk mjølk. Men kom nu, faderen kjøper det. Av hver en Guds lær og vinte, vi falslauton manna. Så du heter falslauter manna som gjør det her. Heter menn som vil gjøre seg opp. Finne på akkurat nytt og akkurat spennende. Jeg prøver at jeg er her og folk ikke dømt det. Ok, nå får jeg at bygge på det her. Og ja, det er ikke vel. Jeg blir øyelig populærer. Jeg skal lete meg så løs og jeg skal ta seg ut sånn tøvnaleie, jeg skal ha sånn smøyl, jeg skal skrive bøker og ditt og datten. Nå blir vi større, nå blir jeg konkur med til kristne. Og en liten pave. Men så er det en vittløyende devil. Ja, vi så ikke det. Vi falslauter manna, vi snuion snildløyka. Og som snuen til han snur seg. Altså, du heldig det være åt med knapt, så snur han undan. Altså, han som slanka. Snuen snildløyka. Hver vi tar litt opp av lur, for jeg vittla. Tar litt opp av lur. Tar litt akkurat som rovdyr, litt ut i øyemørsten rovdyr, så kommer det gengande spekelig, og så leipa der også. Og skrev alt sånt. Tar ulvar. Altså. Men han sier hvordan vi skulle være, men talande sannløyga og kærløyga, altså det skulle vi ikke gjøre, det vi skulle gjøre, talande sannløyga og kærløyga, med å vekse opp inn i han og i ødlen loton som høtte enn ta Kristus. Vi skulle vi åren gjerast vaksner. Vaksner? Ja, vaksner. Mennen fyrst. Jeg tar seg altså i en kaltkins malbuna, ikke kvarskins, ikke og så slett ikke kvenkins, kaltkins. Kaltkins, Guds ord tar seg kaltkins. Han holdt seg brørunnen. Brørunnen. Til brøvernar og i Filippi og så videre. Og alle er stand. Og det er Guds ord som taler så. At ikke bare Paulus er malporer, at jeg går så god skruva tingene sammen. Skriva tingene sammen. Hebreer brev 13:9 stendur òsne, veri ikkje barner omkring vi imsun og fremmand om godslæren. Han sier òsne barner omkring, veri ikkje barner omkring av imsun, eller vi imsun og fremmand om godslæren. Så han avværer mot tog. Fremmand. Vær to verande og tog, sagt du. Tog det viktig at øyne hver nøy frelstor plantar i en lokalare møgnhøyt og gonger reglulega til bibliotøymar først mykje kvöld til Mikkeldsmøte. Det gjør det i Aravus. Fra til jeg var frelstor, Jackie, til nesten først Mikkeldsmøte i 6-8 år.
og hørte de eldre og ble lærte, og satt bare og takte, og lurte og hørte. Ikke til at jeg lærte alt det her, lengt fra tog, det var nekva at de var ekvelig få fra, men jeg lærte så akkurat det her, jeg lærte så til grunnleggende. Og det er det som jeg vil si, at du måste lære til grunnleggende, du måste doa til grunnleggende tingene, ha teg på plass, det må ikke være evig om teg. Det tredje punktet Guds lærur av mannen. Så har vi da langt å lese at her fastlåter manna som tar litt på lur og røyna vittla, klarer vittla. Matteus 15:9. Det kan være fastlærer, eller gudslærer manna, altså ikke gudslærer. Så har du doktrin, det har vi tøtt som gudslærer, til lære om god, og til å være gudslærer om seg själva. Og til annars et førestår gudslærer. Til lære om god, da. Matteus 15:9. Men til fanøytes tilber de med fralærande fire gudslærer, bøyne til mannen. Til fanøytes tilber de med fralærande fire gudslærer, ta de lære fire i stein fire etla som gudslærer, men det egentlig bøyne til mannen. Fylgjer du tøy, og trus tøy, og gjerst her, eller han fylgjer et fylgjer av tøy, så det til fanøytis. Det må være gudslæra. Det må være Jesu Kristi gudslæra. Det må være sannløysen du fylgjer, og trust. Det er først og fremst trust, men tusen du trust, tøy fylgjer du. Og det er det som du får gjøre, og livet ut. Matteus 16:12. Ta skilt ut høyr hvordan han beit høymon ikke at væra seg for surdøgnen av breie, men for gudslæro, fariseerene og sadukerene. Han beit høymon at væra seg for gudslæro, fariseerene og sadukerene. Det var falsk. Det var lign. Sars du? Så tar vi to som doktrin og lærer, og så skal det være at han ratta læren. Ikke øytekvørst. Jesus beis sin lærer som han er væra seg for falsklærer. Kolossebrev 2:22. Kolossebrev 2:22. Hver ødel og for å tøynast vi nuslene, etter bovun og gudslære manna. Så har du hatt etter bovun og gudslære manna. Det tøynast. Det heldur ikke stikk, det er ikke standande, det fettler. Ta etter bo og gudslære manna, ta han ikke utøy. Det er ikke sannløs, han ikke substanser utøy. Så skulle vi kjenne til sånn og lærerne. Til sånn og lærerne. Nå kommer vi til Guds lære Kristus. Og i Lukas 4:32. Vi kører etter jøkkenen i Jesu navn. Lukas 4:32. Og de var offeren iver hansara gudslæro. Tog at år hansara var vi kraft. Kraft, det stod. Det var akkurat vitt, det er en øyla med myndeløyga, kraft, mått. Og det var offeren iver hansara gudslæro. Og som han lærte, det var det vi kraft. Det var ikke bare til han kommandera i et eller annet. Alt til Jesus var vi kraft. Det er sannløygen. Anna Johansa brev vers 9. Anna Johansa brev vers 9. Hver som helst og misbryter og verer ikke verande i gudslære Kristus, hever ikke god. Vi leser atter. Hver som helst og misbryter og verer ikke verande i gudslære Kristus, hever ikke god. Så du,
Han misbryter orsaka av tog at han vil ikke verande i Guds lære Kristus. Han vil, som vi sier, Johanne, du vil en utinnare og fylgjare av tusen du trust. Vi tar som altså kristne og trunna. Og det er ikke bare en disiplin som vi tilåkner oss og lærer oss. Det er noe som vi vil lært, og det er noe som vi tar med inn i okra hjärsta, og ta bor i okra hjärsta, det er tryggven, den kristna tryggven, den kristna læran. Den kristna læran, ta Jesus sier, man for å finne trunna i hjørnet, ta jeg kom hjerter, så er det ikke den undergerande tryggven. Det er den ratta læran som holdt, ver og må bostur, eller ferdig finnes folk som tror ratt, som hever til rødt og kristne godslærna, alt ting som liva så rønt og ratt som apostlene gjør det, og det første kristne. Eller være det kanskje stålare av elabo samfunnet, som mener svarta lui og kompanui. Det er så spørningen. Elabo samfunnet, som mener svarta lui. Som om jeg har stiget min fot i en kyrkje her som han prætikar. Det som gjør at jeg er og hvordan øyner seg øyne av det kun. De spiller hasard ved tikkara sal. Om ikke vi tikkara sal, så stålar det til vise at tikkara stål for en svikarprofete. Hebreerbrev 6:8. Vi tar som Guds lærer Kristus. Tessvegna færande fra byrjan av setningen av Guds lærer Kristus, let okken færa vujare, fram et fullkommenløyga. Øyleggjandi at grunnvøtlen av omvending fra deg verskun og av trygg møtvis god og så vujare. Færande fra byrjan av setningen, det er ikke til at vi ividgjava der, gløyma der. Når vi da har lært byrjan av setningarna, vi da finner grunnstøy, her standa vi, nå kjenner vi det her, ok, nå er vi vaksne, ikke langer bøten, nå får vi at lære djebre ting øysene, utan å gløyma det som vi byrja av i. Til sålesene at det skal skiljast. Læt dem okken færa vujare, fram med et fullkommenløyga, til å si at de bli vaksne. Øyleggjandi attur grunnvøtlen, når grunnvøtlen er lagtur, let dem ikke færa finne okkur nytt, let okkur nytt i stedet fyrir. Når det er lagt. Og til grunnvøtlen er omvending fra deg verskun, og trygg møtvis gode. Omvending er fyrst. Tu at tu bestemmer det, tu er sannført, tu er kattlaur, tu dreier det, tu er vaktur. Og tu vender der til Guds. Og oi tu ta hender, og du møter Jesus og bliver enderføtter. Og du får trygg møtvis gode, du blir en tryggvande. Så fattler det deg og versen av. Det vil avgild deg. Det vil fyrirgiven, og du fylgjer ikke tog, du lever ikke som du gjør det i æren, du får det livet godelige. Hvorst først du til? Guds lære apostlene, Gjerninger av apostlene 2:42. Og ta helt og av fram støvfastligene og i apostlene Guds lære og samfunnet og i breibrøding og i bønnen. Ta helt og av fram støvfastligene og i apostlene Guds lære. Apostlene Guds lære. Apostlene høttene Guds lære. Det var ikke nødt godslære. Det var samsvær vi Jesu godslære. Samsvær vi Bibelen er godslære. Samsvær vi Guds år. Samsvær vi rett og rengt. Og det stender er sånn for å komme til at det er godslæren som samsværer vi godlig løyga. Ikke av godlig løyga. Ikke sint. Og løyver ikke kjensko. Og løyver ikke misbruker Guds nøye til kjensko. Som nek vil jeg gjøre i det. Og tossa så øyelt om disse fantastiske nøyene. Det er misbrukere av Guds nøye. De som vil ha fortsatt i synd. Tid av troende fastlærer, tid er vittløyt. Hyper grace patcher. Dola mæren og ferie mæren. Totalt vittløyt.
Jeg gjør ikke klove 5 år for det. Ikke et fast fløyt en gang. Kanskje et øl, eller tutsjo. Så det Guds lære Herrens. Men ta det egentlig læren som apostlene hadde lært, men det var kallet Guds lære Herrens. Det ikke, altså ta det apostlene og Guds lære, så det han læreren tar lærte, men tar ikke funnet på henne, tar ikke gjørst henne. Tar lærte av Jesus, og vi lærte av halk andan og av Guds åre. Og vi oppenbering halk andans, ikke ting. Gjerninger apostlene 13:12. Fullt troen ta han sa hva var gjørst, troe ta, verande offeren iver Guds lære og Herrens. Guds lære og Herrens. Men det var det som Paulus er prætika, men det var Guds lære og Herrens. Så færer vi til punkt nummer 6, og til Guds læren okkon var finchen. Så her stod vi til lært. Det her ikke finchen av Guds læra, mer var finchen av Guds læra. Det aller meste av det stand i AN, okkort lykka dagførst, eller funpussa av lydsintur, men det ikke grunnleggende koppa høtte. Det er til. Det er vel sagt han ikke alt for kjert som han lærer. Så nakkar av ruskande gale. Og væra det 4000 kommer til til og vil koppa öllna høtte. Vær sera søgnur og væren å brøyta næka som helst. Utan du sarsta pura klart og fast en oppenbering fra du vil sannført og sarsta. Og du kan sjálvur sudja det i Guds åre og sarsta lukka som skilja det. Ja, det så. Jeg har ikke tro ordentlig rett om hatta tingi her. Nu sudja hatta rattar i Gypre, men så det lukka som en liten stidling, akkurat som utvarpet stod, det var et gammalt utvarp, du hørte, det skrev jeg sin roi, men så først du skrev jeg sin tur, og nå hørte du det bedre. Det er så løsner at det skal skiljast. Rom 6, 16. Men god være takkavur, tid våru tænarar syndarinnar, men tid hava lutt fra hjertanon tog snie av godslæro som var finge tikkun. Tøymen var finge. Tøymen ram her var finge og et sni av godslæro, og det en form og et sni av godslæro til just så hette snie, hette formeren. Og det du fyllt fra, det du lutt til å si akta fra hjertanen, tog snie av godslæro som tøymen var finge. Det var altså flutja tøymen, lete tøymen, finge tøymen av apostlet vår Herre Jesus Kristus, Paulus. Så kommer vi til en annen godslæra. Nu får jeg ut i Timotheusbrevene. Fra nå det nesten bare 4 Timotheusbrev og Titusbrev. Så du teg vil kalla Hira-brevene. Her det apostelen som skriver til Hiranar, Timotheus og Titus, som han setter som Hirar i Efesos og Akretoi. Timotheus i Efesos og Titus og Akretoi. Han setter det som Hirar, han kallar det biskopar. Så mykje for Jekvann Frøyriksson. Så mykje for Jekvann Frøyriksson. Hva en biskopar? Hva en hire? Det en hakste og en stedbundar menighet. Og det øye at vera som så autonomar, det vil si avheftar, sjálvstyrande. Det øye ikke vera alt et nettverk saman vove, du veist, og hava et høvestyr når i Nesvik, eller skulle vi si Slesvik, vet ikke, og så kommer han etter menn vi stresstaskun her, og leggja det av båret, og gjeva ordrar. Anker nevnte, anker torr om bøynen her når jeg vet ikke et eller annet. Og så det typ, ja, og så det bare, de skulle bare slå høyland fra. Nei, de må vite noe sjalver.
Så at de ikke blir av byråkrati. Det vanten i kristenhøytene. Det det som katolska kyrkjan og det det som alle disse store kyrkjene i det. Heimamisjonen burde ikke være blivet til av byråkrati, og til baptistamania det verre det kun at det ikke blir til byråkrati, at det var et høvestøyre. Og så kommer man ta stresstaskon tverfrom året, og gjøre det kun ordre om alt kvart nykkeprik. Da er det bunten. Ein annor godslæra, 4 Timotheus 8:3. Ein annor. Jeg vet ikke det, nei, kommer akkurat her. Jeg til en vinter, en godslæra vinter. Her kommer en og lærer sinter arvese. Så lærer han sinter, så er det bare alt arvese. 4 Timotheus 8:3. Eins og er bøna til at være verande i Efesus, ta jeg for inn i Makedonio. At du måttest avledja summon, at har fralære onka æra godslæro. Han skulle avledja summon, som lærte her, som hadde året her. Hatt læra vet ikke her. Hatt vi ikke lært av Paulus. Hver er dette fra? Ur Alexandria. Fra Clement, Origen og Filo, og Bisby og Meinar Svartaløy. Ja, du har sett deg aftast av bank, du har ikke lov til å tale. Så du, hatt myndeløgjen som Timotheus hei og i mannhøytene. Hatt myndeløgjen som øyne hvor rattur her må bruka. Han må sige, stekka to her, alt måned sett nyer. Hatt det gautaka vi slett ikke her. Vi trykker vi kjæsten her. Og så videre. Og Jesus gjør det den demon i helvete og ble endreføtter. Du er blekkar ut per flux. Luftens årklattene, alle samler. Men tar elsker, tar så rævlig mjukjer og bløyer og gavemilter og tar djeva tøtjent og tar så alt kjøtt. Det er noe som jeg må si. Til her utifra et hose, til jeg sa tøytningen av godslæro. Til herfra alt spretter. Til det og høyla anden ærar og som han ferdig og dum avvis ting og lærer totalt falskt om Jesus ble skaptur og han døy andalega og ble gjort til en demon i helvete og bla bla bla. Da det utanfyrir ytsta marsk av sannløyganen. Da ferdig du dum. Så lykka mykje hva du annars klarer å gjøre. Er sannført om at bare hei ollaner ut av toften er ser hampelig folk. Men det frelst? Bare hei ollaner ut av toften. Så det at han høylnæma godslæren. Jeg vil høylnæmer til å være sunnur, til å si fullt i løyve til sunt, til fylgje du, til styrkjes, til blir grøttur av det, til høylnæmt. The sound doctrine, 4 Timotheus 8:20 og 4:6. 4 Timotheus 8:20. Vi må lese fra 9. Vitandi hette at lauen ikke gjør til en rettvisan mann, men til hinnar lauleis og avlutno, til hinnar avgodelige og til syndarar, til vannhøyleier og til halvtjevannvirande, til myrarar av fedron og myrarar av møron, til mandraparar, til hårkallar, til tør som dolka seg sjálvar vid mannkine, til sodomittar, til manna tjauar, til lignarar, til moinsvornar personar, og ta vere seg nekka anna ting som anstatt vi høylnæma godslæro. Kvart som anstatt til seg motsatt, strøyer møte til høylnåmo godslærone, som lukka som krutjaste møter henne, ikke let henne standa. Ta øyde å standa møte, og ta lauen. Lauen dømer til å arbeide møte tog. Han tar som lauen her. Lauen ikke gjørt til en rettvisan mann, men til henne er god, til henne er lauleis og avlutno. Så sjalt lauen, hon dømer oikvarst, hon dømer ting som sint. Og den retta godslæran, hon framløyer høylaløyga. Hon framløyer ikke
og et liv i skolka sjål. Hon framløyer ikke et liv her du tidsest ved men et anna. Hon framløyer ikke kava latarui. Kava latarui. Kava latast, det at spela komedio. Hon framløyer ikke fals. Den sanna godslæran, hon i samsvære vi godlilega. Ta du vekser opp, og du kjenner det sånn og godslærerne. Grunnleggende at du frelster av nøye vi trygg, du nåaver, du rettvisgjørter av trygg, og så videre. Kjepter vi Jesu blå avstøkter, og så sørst du hva du gjør du til i Kristi, og hette hva ikke god, og sørst du, det et nytt medvit hva du i Kristi, som godsbad. Og til røyse til opp, du vil altså tidsen opp ævelsen her. Det ikke du som haler til opp etter buksbrøken og litt til sjåvan opp. Du lærer til og tar du fylke du, så vil du røster. Du blir et andal menneske som stender rankt og ratt og gonger og som megnare, og som ikke vil sift. Du ikke langere baden, du vaksen opp til fotla mennesko, som vi løser her i Janne. Og i Efesos 4. Du vil ikke skifte her. Du kjenner lærerne. Og hun samsværende godliglega. Ta en samsværende godliglega, så det til at her samsvær. Til likvi. Det renner sammen, altså. Og det renner også sammen til at du helder launa. Du elskar god. Ja, men så lyder du ikke. Du stjeler ikke. Du driver ikke hår. Du ikke er godere enn Herren. Utan å huske det, så helder du til tøtje bøyen i øysene. Det det som heter lærer, 4 Timotheus, 8, 9 og 20. Grunn til det og et opp. Et opp. Fyra Timotheus 4:6. Om du setter brøvernar og endurminning hese ting, skal du være en gaur tjener i Jesu Kristus, nørdur opp og i troar årenom og av gauare godslære. Nørdur, det vil si du søyer orsko og mæt, du mætaver, nourished. Nørdur opp og i troar årenom, det sånn som det har vært sagt, sånn som det ble lært, sånn som det ljauar, sånn som det ble pratikat, sånn som vi vita sannløsjen Ikke til at hatt har vi alltid sagt her til okkon. Det er til øyne for at vi kunne suttjast og etterkannast og standast pregg Guds års. Kan det ikke til? Så det mannalæra. Så det etter her. Dette her heter ikke Guds læra. Dette mannalæra, dette mannabå. Ja, la det så fuka. Lägga det vekk, men vi tås altså om Guds lære. Vi tås om sanna doktrin her. Og tjanna. Men det stender altså til at du kan være nørdur opp og i troar åren og av gauare Guds lære. Nørdur opp. Nourished. Å få næring, altså. Det vil si mætaur. Ja, så vekser du. Og til øyne av gauare Guds lære. Hver du hever snått. Så sier han på til neste verset, men havna halge vanvirande, og gamal kventis fablun, søvun tja gamlun heksun, du varst, konen som kom her, og som bare sitter og slætra og slutra og tvattla, bedre halda munn, og røyste de opp vidt under første King James, og tella Guds år. Sett alt skap mat. Høyla lorster. Ja, høyla lort. Det lorst. At de må ikke løyva, at de må ikke tåla. Så stender det her, og ven til heldur til godeleløyga. Ven til heldur til godeleløyga. Det det som man tåsar om i nesta setninge. Godeleløyga. Halleluja. Takk, Jesus. Så det hin frelsande godslæran. Hoksa der til, hin frelsande godslæran, 4 Timotheus 4 fra 13 til 16. Til komme, sier Paulus vid Timotheus, til komme,
Gjev omvarstan til opplesturs, til formening, til godslæro. Til kommet. Så att Paulus kunde komma, han kunde tala ganska inte friare, det han kände tingen bättre. Timotheus var ungor, han var akkurat börjat av här, hvis han inte dodde att tala och hvis han inte kunde ta sig lika som vid inspiration, så skulle han bara läsa upp och formena, det vill säga amena, och halda sig till Guds lärda. Det vill säga det som du är lärd, det som du varst, tala till. Så att det som långt är byggt, det som långt stendur, det blir standande. Til Guds læro. Så sier han, vanrøk ikke gavene som ut her, som var givet her vid profetiet, vi avleggingen av hånden elstarasens, hatt en andlig gava. Det at kunna tala ut fra halvandan. At profetera og så videre. Men det skal alt være samsvær med Guds år, det skal være rett, ikke svass. Og det skal ikke være spaserui. Det det som man ser i middelen negv av dagsens pinsun, og særlig heigenpatje. Heigenpatje, her alt, øyne du kunne fyrt hans skulle være ferdig til en spakone. Det spaserui. Og 90% av det svass, det passer litt, det gonger ikke gonger ut, det røyner gass. Grunda iverisen tingun, gjev til heilveis tiltøra, at hun framgång du må søgnast fyrir allun. Grunda til høtte. Grunda iverisen tingun til høsten hjersta sjåvande. Til at hoksumta. Grund minnast tilta. Grunda iverisen tingun, gjev til heilveis. Hvordan er gjerra det her? Jo, du gjev til heilveis, det vil si fullt og heilt. Gjev til heilveis tiltøra til hverja. Tingene. Gudslærerne. At hun framgång må synast for allun, hun vokstur, hun genga fram. Så sier han, gjev gætur etter der sjálvun, det vil si ans etter der, pass på det, gjev gætur etter der sjálvun, og etter gudslærerne. Atten og gudslærerne. Og etter gudslærerne, pass på at alt er rett. Læt ikke falsk lære komme inn. Halt han i ute. Halt av fram uithøymon, fortsett uithøy, tog at vi at gjerra hetta skal tu frelsa, skalt av seiv, beie til sjolvan, og tei som høyra til å si, gjør den ikke hetta, passer han slett ikke på, og vær bara sovande og gautryggven, og sa bara sommarfoglar, og sta bara sang, og hoksa onkur lyfter fra onkur svigarprofeti, og alt døyligt, nu er nytt år, hvordan man hette året for å være bror? Bedre enn i fjør, nu for det blir rykkare enn vi blir i fjør. Det sier Kenneth Copeland. Lekka til at laudes. Til jeg vil gjøre hetta skal du frelsa begge til sjálvan og de som høyra til ved at halda det til godslærerne, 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 godslærerne. Ikke falslærerne, ikke mannalærer, ikke godslærer vinter fra hæsen, og han så gav han bådskap ut i skåpen. Gav han bådskap. Hever han ratta bådskap inn? Det er spurningen. At det er ingen ansvar, det er ingen kjente. Ingen visste. Ja, jeg vil håpe at det blir bedre enn siden jeg bor her ute. Nå. Så er det Matteus 16:12 atter. Her er vi langt på verden. Matteus 16:12. Til ta Jesus avværet der i møte sørte ikke fariserene. Ta skilt og tar hvordan han beit har, men ikke at være seg for sørdønene breie. Nå det er verst her. Men for godslæro, fariserene og satikerene. Tar jeg nok da hatt, tar tro, så er du, ta farlige tar akkurat til rett, ja, men tar sitt i dømstølen med oss, så er ikke, nå setter han seg her, nå tåser han, ja, nu sitter han här i lintene, dollarmævren, her, og feremævren, ja, rett, ok, og nu er det dundrant for gjerst. Slapp klart det.
Hatta kan du bara vita hvis du en bibellesande personer sjálvur. Og ikke bare til men et hoksande menneske. Som Paulus sier vi Timotheus, grunta over som tingon. Så det der å lære øyne for frelster, er vi frelster. Sataniska falslæren til babsunnen fargen. Og så lever det usynd og påsynd. Da medvita lever synd, da dosa seg i synd og på Guds nøye. Ja. Elstar øye at strevast og i Gudslærene. 4 Timotheus 5:16. Elstar øye at strevast og i Guds åre og Gudslærene. 4 Timotheus 5:16. Let hør elstar som stjøtna vel vera taltar, tvøyfaldan høyur verdar, la verdir, ser steklig at høyr som strevast og i årenon og Gudslære. Jeg lyder skått til kjeldene i skalabotne. Her ser man ein pastor og ein ungdomspastor skiftast om at tala. Det er bare, du varst. Sundatna, så er det sin kanonpastoren, og så kommer påskastevnar, så fraktar det omkring kanon utan ur heimur, så ikke USA eller Israel og så. Kom nu kommer tannmæveren. Han er en så gav en bådskap. Og så her der et elstar, og et der elstar, jeg vet ikke hva det er et langer, men typisk så er det da bare et nevnt eller større, jeg vet ikke det ikke heimersjående, jeg husker om at det er mer. Hvordan det var det, men hadde du haft det rett, så hadde du et elstar, minst 6 manns rundt om seg. Og i stedet for det hadde givet en større parti av dem som var før for å lære av, bare finnes jo en agurk nere i halsen. Du taler omgang teater, og så videre. Til at tog lærer er ikke akkurat og alt det her. Ja. Så har du ikke funnet av læreren igjen. Men så må du finne av hvor læreren er og si at dette er læreren, og her ser jeg hver kan setas nu som eldst, og finna tar, og seta tar. Og så skulle tar eldst og øysene være for at heva året tala altså, og kunna læra, og læra rætt. Ikke lese ur denne bøk tja han sjålen. Rick Warren, 40 dager of mining. Alt maskiner og jeg køyra, 40 dager of mining. Og så er det en kristlam, falslærende, devil bønt opp ur helvete til fylkja. Stavlig på tikkun, spyr bort. Så er det til at ratta godslæren, hun samsverar vi godelig løyka, ikke vi kjensku, drekkarui, hårarui og ja, jeg har søver. Og jeg tror ikke til røvere søver. Jeg har hørt det fra allutende kjelten, altså. Det var vi tog skipen her, og det var et babsa skip, og så var det lauder her, og så ble han ikke fiskaroi, og babsane for atre drekka. Og alt tar lov og som annars sunk og vittna og spalte så mjutjer og fitter. Babsa lier. Alle skoit jo enn for det her på en. Og så blev det edruer, hadde tempermenn og kom til hinner som ikke drukko, som sjåan det var heimannsjønsvenn. Og var pørast av sinta nei, og hadde ikke fri, og kunne ikke bia sammen, kunne bia for jakkon, og da var alle opp til skiparen, og måtte halde et møte, og bønarmøte, til at det hadde så ringt. Falslærande vittløyter drumpar. Frelster er ikke. Kanskje. Vittløyter i øtlom føren. Vi får søtja hver det enda. Jeg var bare til at fra mer får det ikke livr og vind og seklene fram og liknare nær vei i helvete. Det får det ikke fra mer. De vil konfrontere her.
Ja. Godslæran som samsvarar ved godløyka, til 4 Timotheus 6:3. Nekkar mævur fralæri ørvuse, og ajotti oi til heilnamra åra, han jottar ikke for heilnomen åren, det vil säga, han lærer ørvuse. Det ikke han læran tid bliv lærder av Paulus og Timotheus, vi do at her, vi kjenner det, vi kjenner det her, vi vet sannløyga, men nu kommer ein her, han lærer ørvuse, og han jottar ikke for heilnomen åren. Og jottar oi til heilnamra åra, enn ta åra vår Herre Jesu Kristus. Det vil si at det gonger helt atter til Jesus. Og til godslærna som samsværande vi godleløyga. Sars du? Hvis det ikke samsværar vi godleløyga, hvis det samsværar vi kjensko, og misbruka nøye godsvars til kjensko, så det en satans falslærare. Og tid må bare gjøre hånden og en agursk i halsen og sette han av attasta bank i 20 år. Teleforbord. Det må du ha større møgnøtene. Og her var rigg og styrke til tess. Valsikna nøydekon. Ja, her stendur oss nu vi at han hastavur, altså snir som ikke ajottar. Vitandi onk, han veit onk. Blåstur. Men sjukur et spurningun og årastrujun. Sjukur et spurningun, bare at vårt åra, vi bare hava træt og klantur. Av hverjum kjemur øvund, strui, utskjeldaner, under illgrunar, rengvørgjer åra drottur av månun av spiltun houn, og øya sører for sannløkene. Øya sører for sannløkene. Haltande. Her heikenpatje. Haltande at vinningur godlig løgje. Supposing that gain is godliness. Det haltande at vinningur likvi godlig løgje. Det blir rykur, så det det eneste tar skjutja bare jeepar og staurhus og flotta jakkar og ryka menn, altså. Babsaner og pinsaner. Det tar skjutja. Hva har det så hjersta fullt av? Pengalungsle, mammon alskje, tar vittløyter. Ikke atler, men her ekvilja nek spidla i middelanda folkeslei. Det må jeg sija. Haltandi at vinningur godlig løgje fra slukun hev til undan. Timotheus, tar du sagt at her rætta seta, blekka det ut, seta på plås, og hev ikke vitt gjøre trekte. Hev til undan, hvis du kanst. Kjem det inn til du, så må du seta det på plås, sarste du ut av gøtene, så fer iver hina søyna. Haha. Geng bare hina minna. Ikke snakka ut av patsi her. Veltunnar viner sera omhyggelige. Men så vil det så feir. Det tar gjørs vi. Vi får okkara godslære ur skriftene til nummer 14. 17 Timotheus 3:16. Vi får okkara godslære ur skriftene. Ikke ur metravis av bauken etter Luther, altså. Jeg har alt som Luther skriver, nu kan jeg fære læra meg alt det som Luther lærte. Tun blåste drumpor. Tun blåste drumpor. 17 Timotheus 3:16. Öll skrift, det som skrift, öll skrift given, vi uiblåster av gode, og gagnelig til, det første, godslære. All skrift, det som skriften her, hon given, vi uiblåstre av gode. Ikke bare i opprunna handritten, opprunna, hadde vi funnet det, så hadde vi haft Guds år, altså. Du får at det ikke blåste vittløyte drumpor. God til å lova varvøyde som i år, det hever han. Det er King James-bibelen. Trygg. All skrift given vi oiblåster av gode, og gagnelig til Guds lære.
til rættasetting, til rattløying, til undervisning og rattvise, undervisning og rattvise, ikke misbrukende av Guds nåde, og rattvise. Fyra godsmævren må være fullkommen, perfekt. Ingen av er fullkommen. Og i trunne, og i andan. Fullvegis utgjørdur at öllum gaun verskum. Fullvegis utgjørdur. Ikke vantande nekka, ikke stande her pura av bæren. Jeg føler meg ikke utgjørdan til det. Nei, du er utgjørdur, du er lærdur. Du er sterskur, du er full meldaver. Full teaching, full komen. Halleluja. Tog jeg tog over et og Guds år, ikke alle metrarna til Luther, eller kalven, eller hva søren var det. Guds år. Ikke mannår, Guds år. Guds år. Gagnlig til Guds lære, ja. Vi får akkurat Guds lære ur skriftene. Nummer 15. Guds læren og rattasetur, harstar og formenar. 17. Timotheus 4:2. Guds læren og rattasetur, harstar og formenar. Hon kan brukast til det, ja. Prætika året, vær i klarstøvo, og i tøy og utanfyr tøy. Og i tøy og avtøy kunne man sagt. Og i rattasett, harsta, formena, vi atlar lengmau og godslæru. Vi godslærerne kanst du harsta og i rattasetta og formena. Formena er at amina. Formena. Men det er at løyde pushgøyde, altså. Det er ikke bare, det er ikke en sånn Joel Austin smøyle. Slett ikke. Det er at løyde pushgøyde, altså. Minnes du til? Atler strengløyde blir borster, synes du. Ja, og jeg må inn og lyst til. Satan har talt av hun. Jeg lærte meg ikke tale av sånn. Jeg var bedre. Jeg var det altså. Det var det altså ur Guds året. Jeg har sett det. Det stender her. Og retta seg til harsta til at hva er det harsta? Rebuke. Rebuke. Hva er det til? Det er litt skjelt altså. Det er det som en talar og kunne gjøre fra talarstolen. Boldra nevan talarstolen. Talarstolen skal brottna øyne fra Mare hvis han ikke er gjørt ur mahogni. Simpelthen fylla sånt og simpelthen kan fara smøken av nødjan talarstolen. Pastoren som har brott igjen. Vi atlar lenge med og godslæro. Det vil si, du kan røysa det vi lærerne. Godslærerne. Og du kan læra, du kan visa, du kan prekva. Ikke bare, oi, løyde pæti her og her. Nei, nu tås jeg om at her, jeg har funnet meg 12 brott som underbygget her, og han som at livur stender meg stadigvæk i møte, han er del besetter. Sånn måste du tala. Du måste doa og vita. Og så börjar du och så och det är bara alltså att sitta bara och gapa och ja. Hatta var alltså det. Vi såg det här och här från Jesus, Paulus och här och här och här och här och här och här. Ja, och så är rättssaken stunden till dejes, men så oiler han. Ja, så gör du rättssaken och klister för munnen och ber han sätta sig attasta bank och halda munnen. Men stod det godt mån i høyt. Det visste man før. Det visste du tar eldst du tar. Jeg var smådranker. Man spurte der. Jeg tar det svære være bare, jeg tar stendt skriva. Etter menn så må jeg være hyrar og eldstar og bla bla bla. Og tala og loja og være deknar, bla bla bla. Det er menn. Det stender altså som forskrifter og i hyrabrøvene. Som man ikke skal lese det. Ja, hver er det Guds læra?
Gudslæran hva god til lærstokken, hva han vil vi skulle trykva og fylke og gjøre, hvordan han vil hava tingene. Legger man ikke ut her, om man får kjøpe seg noen bøker og lære seg, så man vet løter. Så fylker man mannabålen. Og til anses tilby at jeg med, tar jeg lære 4 gudslærer på inn i måneden. Til anses. Tykker Guds lov, Guds tjeneste, hun et øyde ta. Nitt anses. Så kunne de gjøre oss noen penger ditt vilja, og mussa og sinja og kvært. Paven til drøm om. Det imponerer ikke godt. Det imponerer heller ikke med. Jeg synes ikke tvert sjakken da. Mest av at jeg er vært her. Jeg har vært i jakken alle tromlene. Jeg råkner god og først med jakken alle tromlene, for at jeg skal kjenne alt innanfra. Det gjør jeg altså. Takk god for at han har sett mine føtter av kletten. Av kletten. Håper batteri for å halte. Nå fer jeg på meg en tøyme her på. Så får vi gjøre til punkt 16. Gudslæran og ikke være uthilden. Hun var ikke talt. Og til her vi det nå. 4 Timotheus 4:3. Til at han tøy vil komme, tar vil jeg ikke uthalta. Jeg uthalter ikke det. Jeg har ikke uthalt. Jeg orker ikke. Vil jeg ikke uthalt, han tøy vil komme, til å sette fram i tøyene. Vi er her nå. Der vil jeg ikke uthalta heilnomo, eller heilnæma gudslæro. Orsk ikke det sånn, det klokkerøyno talene som taler med det sint, og som sansværende godlighøyga, og som røyn og rødt. Gudslæro, bibelska læran, ordentliga, grundiga, det orskar det ikke. Det vil jeg hava det sugersøtt. Det vil jeg hava at holdet skal kytlas. Slik folk av andali. Av andali. Hver finnes det? Og i ætlum møgnøyden det. Simpelthen ætlum. Jeg vet det vel. Ned på toftun. Oversel nias. Kjeltin i skalabotten. Sjønsusten her. Alla stedet. Han tog vil komme til vil jeg ikke uthalde heilnæma gudslæro, men etter sånn egnu listun. Hva det listun? Det andalit? Hva det som lister? Gyrnast? Kjøte? Skulle der haupa til sin sjåls fralærare, til troarrørslu struipan, og fra Kenneth Hagen, du sørst omkring en sånne rastevne, det var en reklame om omkring sånne rastem, så sørst altså anlitene, hvert finner og mer smøyland, det sørst bare ding, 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 altså det er bare, og egen ding, det er så harde til konen og mennene, kommer det her muskel, altså bodybuilder her, og det er alt kjøtt. Paulus har ikke finnet plass til middelen. Jesus har vært utstangter. Du, hva er det for noe? Jeg hadde korintpatcher som metes sønne middelen. Det halda vi her, så når han skal komme, så må jeg fære at han så gav han bådskap. Øyn så gav han bådskap. Så det hans bådskaper. Så kommer han ved under vinter. Nästa påskjør, så det hæsen, så kommer han ved under vinter. Så funker vi her, og funker her, og her, og her. Og hva skal det enda vi til å være så evig trøtt? Hva er det for noe? Jeg vet hva ikke opp eller nyer. Jeg vet. Han sier hatta, nu sier han hatta, og han hatta, og stedet for tid her var tikkere gudslærer. Og okkara lærere. Nå halda vidmøte, og vi har en gavan lærere ui møgnøtene. Han taler. Vi har en gestatalere kanskje fra Klaksvøk, eller fra Øy, eller Viarøy, eller et eller annet såret, som han på hver møgnøten Han kommer og han supplerer, men vi kjenner han. Han er akkurat gode vinner, og så videre. Så snart stender møgnøten rævlig. Vi er ikke riktig opp i rævd. Vi er ikke blåst kall. Og mjölka for penger. Vi tar oss en sletter. Ja, det er kors. Vi tar oss en sletter.
Gjev nu som mann 200.000 Arne for det. I Rottny Havard Brun. Gjev nu 220.000. Jeg var ikke snakket han fikk. Han fikk 140.000. I 2008. Jeg har nesten sagt tvert og jøkken alt det skrampeligere. Det stinker til høa himmels. Det stinker til høa himmel. Da man så ser her til hvordan det patcher liver. Tar gjøre handelskap ur det. Ur okkon, ikke mer. Ja. Godslæreren som ikke vil uttilden, ja, henne vil lise, så får vi vojare, nummer 16. Gau, grøy, godslæra, kan sannføra andmellarna. Sannføra då. Vi tar långt vi lusen inn i atui, men nu det kommet ned til 20%, man skal genka. Boja lukka, kanskje jeg kan lata telefonen med en stender her. Boja mer. Prøva. Vi røyna. Så løs. Løa telefonene. Ja. Hikk. Fyrra nøy Titusar brev 8.9. En biskop, det vil si en omskjønnermann som kvært en hyre. Ikke Jekvan Frøriksson. Så all døyles ikke. Heldur hitt tvør øvota enn det som han Titus 8.9. Haldande fast hitt trofasta året. Han skal halda fast hitt trofasta året. Halda det fast til trofasta. Trofasta. Det som kan lytas då, det trofast til rønt. Hette rønt vi tar livet her. Hette er ikke svitast okkon. Det trofast. Att kan och oj faithful till det kan tryggvast då. Att det som vi tryggva. Det är ösnt här. True. Det kommer ju ösnt det true samt. Men faithful är ösnt true fast. Det är true fast. Haldande fast till true fasta året. Så som han var en lärtor. Är att han må vara förfyre. Vi har närmare godsläro. Bäge att amena og sannføra andmelarna. Så en andmelare ikke en ærlig søkjare som spyr spurningar, men til en motare, til en som motare, alltid motar. Det kan være en anti at han fyrir tog, det det veldig ofte. En anti altså. Annakvart mennesken anti, en ytler anti som driver det her fram til å gjøre for tre. Det ofta så snart, ofta klanter i møgnhøyden. Men han skal halda fast til trofaste året, så som han har vært lært, ikke bare som han selv vil åtlanda, så som han har vært lært, det skal være en naturlig vøkster, gongt frametter. En gongt frametter, vøkst, nasta sti. Så som han var lærtur, at han må være førefyre. Vi har nærmere godslæro. Bæg at amena, vi lærerne. Det høyt og fært kjøpt i Guds år. Og så tar vi tås som godslærer, så det Guds år, det som Guds år lærer om hvert evne, ikke bare 8 evne. Det hvert lærer Guds år om hatta. Det så negv. Og det for at det kommer til løsning. Bæget og anmenna og sannføra. Det vil si at ta du et liv, ta læreren, eller taleren, pastoren, eller en av de eldste.
lærer om en spurning som rører seg. Nu har vi gått lagt om et hjärsta to som her. Det er ting som rørast i okkon, her i middelen okkon, og nu får jeg vise det. Og ta i han så har vi haft en tale på en annan tøyma, så er det bare som amen som trångte til det, og andre er sannført. Hatta sett ordentlig, altså hatta var simpelthen hatta sett ordentlig det her, altså. Hatta sett. Nå er ikke at mot imot, du kan ikke mot imot det snær. Og han som tar prøver, han får ikke bare motstå å ta fra læreren til hyran, men fra alle møgnøten. Vi så at vi skilja det alt. Vi talte alt vi honom. Så du måste bare annakvart budget og finna til plass, eller släppa der ut. Færre omkrar pinsa møgnøt omstande. Og lurst at omkring kittlaren. Og ble mjölk av torr for tunna penger. Ja. Avspilta læran, avspilta godslæran, til Titus 2:6. Og i öllum lotum søgnande til sjálvan eit minstur, til seg en firmynd, eit minstur gauversk. Og i godslæro søgnande avspilt loika. In doctrine showing uncorruptness. Uncorruptness, halvtid det stendur. Avspilt. Godslæran skal være avspilt. Hun skal ikke være holdlig. Hun skal ikke være lukka som bara lukka som en life coach som Joel Osteen. Han er bare en life coach. Han er bare en life coach. Han er ikke brett med en gang. Han gjever ikke falsk noen en bit av noe som helst. Det får ganske trutja dråper av mjölk. Og annars bare nærkva falsklærer. Falsk og lyft om godle grønne skauer. Som god er slett ikke lov av dem. Og det her som de alle drøm om å komme til hans ramøyne til å få, så er det holdlig. Og ungen har rett vent hjertet som sitter her. Ikke øyn. Helst ikke Joel Osteen. Det er min ærlige mening. Avspilt av godslære, ja. Gaur levnavur prøyer godslære og gods. Gaur levnavur prøyer godslære og gods. Til Titus 2:20. Oi drudjande, men søgnande atlan gauan truskap, tormia prøya godslære og gods, frelsara vårs og i atlan lotum. Det vil si, tar som arbeid, til en arbeidsgiver, du skal ikke drudja, du skal ikke bare sitte her og nå kan jeg bare, så får jeg telefonen her, jeg får sette meg veser, har man tøyma, og nå får jeg av YouTube og lust etter omkring her, og arbeid slags en tøyma her, og så, nå var det en lever, du drudja helten av tøyene. Det prøver ikke godslære gods, det er en skam, det har vært en skam for Kristi navn. Oi drudjande. Drudja. Purloin. Jeg har studeret året her. At det er franskstår. Purloin. Det merker at vi akkurat høver bare lette tøyna færre. Drepa tøyna. Men søgnan til atlan gav en troskap. Du skal være trofastur. Tar med å prøya godslære gods. Og atlan som vi gjør det. Prøya godslærerne. Hikk. Jeg ser kristne som arbeider her, det er ganger som møgnøten her, og det er lært, hikk hvordan gav det her. Det prøyer gods, det prøyer lærerne og det som er lært her. Det her er lært Bibelene, og det er de beste borgerne og beste arbeidsfolkene, jeg kan jeg se. Så prøyer du gods, lærer gods. Du ikke det, så er det en skam. Og vers 5 òsne, her stender om konenar, Titus 2:5, at være hausamar, kuskar, passarar vi hus, gauar, lutnar fyrir sin egnu ektamonon, at Guds år ver ikkje godspotta. Det vil sige,
at vera koner lærder av vera nekkar satans upppumpar, djevelsokka, ressokka hekser, som der ver ut det, enn tog i mannjøtnen. Tog at mannjøtnen blasa vind og seglen av humanistiska andan og kvinnefrugjeringen og alle tog som stikker med oss at bøyblene. Det vil si at dagsens koner jo Guds ord til spott. Ter spott av Guds ord til at tåra veremat, tåra lov, hvordan det jo, det samsværer slett ikke vi Saro, som det øyneste firmynd i Nye Testamentet. De vil lukkast Deborah, Jael og Ester. De vil være drottningar. Og det det øyneste. Og profetinner og veldig superkvinner. Hvis det var superkvinner, så tomte dit og vilto og kjente til plass, framfor gryten og passa opp og vaska og helt hus. Og var stittlar frialigere biande, var i bønarbalken for mannjøtene, for pastoren, for møteseriene som skal være om 2 måneder, og bla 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 bla. Så var det godelige kvinner. Hvor som ennast lykka. Hvor som øynast lykka. Hun utrodd i fargen. Hvor rotan ut? Mannjøtene sjálvar. Så jeg standiserer feien og glævor av søyelinjene og praktikken sannløygan ur Guds år. Det som tåler det. De fleste tåler det ikke. De tåler ikke høyne av Guds lærer det. Ja, putt. Guds lærer om kvann smalot, hikk. Guds lærer om alt. Guds lærer om hetta, Guds lærer om hatta, Guds lærer om hatta, Guds lærer om hatta. Guds lærerne om, hikk. Hebreerbrev 6. Testvegna ferande fra byrjan av setningen av Guds lærer Krist, let mokken færa vujere fram med et fullkommenløyka. Øyleggjandi attur grunnvøtlen til nummer 8, av omvending fra deg i versken til nummer 2, av trygg møtvis god til nummer 3, av godslæren om daupar, 4, og om handleavlegging, det vil si godslæren om handleavlegging, 5, og om opprørsning av dem deg, 6, og om avgjant dem, 6. Det vil si godslæren, vi tar lagt grunnvøtlen, og det hetta, det godslæren om. At det en grunnvøtler, han Jesus Kristus, for at du måtte tro i et lov. Anna grunnvøtler kan ikke legge enn han lagt det, han Jesus Kristus. Han grunnvøtleren til nummer 8. Også omvending av den verskon, trygg med utvis gode, av godslæren om daupar, om handeavlegging, om opprørsning av dem deg og om avgjant dem. Godslæren om hatta. Kjenner du nekka du? Så tog på han. Så han voist, han legger ut det. Sett så attesta bank, og let æra menn släppa fram mat som då nekka. Det som man ser det at det tar som eldtåger brennande og då nekka, tar hiva ut. Då man regnstår. Setter oss svarta lista og så vidare. Og gjerninger av apostlene 20-22. Så jeg skudja ikke at kunngjera tikkun alt Guds råd. Det vil si å lære tikkun alt. Og Jesus sier i Matteus 28, vers 9, færdig til testvegna og lære alle tjauer. Døybande teg i navnet fægersens og sånarens og halka andans. Lærande teg at gjeva ödlun lutun ans. Hverju som helst i av boitikun. Hverju som helst, hatta. Lett det doa da, lett det vita da. Du en bibeltryggvande? Til det nutja slei av kristnum. Ja, ver anstøptur og
kjenn til nøygavnar og be i tungun og alt det. Hvor ikke? Men står en bibeltryggvande, kjenn du lærerne, eller vil du sifter her, så det baden. Blabra så tungun galle, og gjev denne penger. Tum til, drumpur. Guds læra øyur at skilja. Ikke skiljast, men skilja. Guds læra øyur at gjera skilna. Skilna? Det kan ikke passa. God elskar alt, han vil ha alt saman her i røvrisju. Så sånn at tås at det som man ikke vita. Søtna Johannes vers 20. Det komme nekar tiltikkara, og komme ikkje vi hese godslære. Hva er godslære? Han akkurat tås om vers 20, og godslære Krist, tverrferer. Komme ikkje vi hese godslære, ta tætje ikkje møt i honom inn i hustikkara. Oi heldur bjau i honom Guds bir. Her kommer øyn, vi er en fremdar lærer, han lærer Jesus only. Hæsen lærer Jesus skaptur, hæsen lærer Jesus døy andalig. Nå kommer dere benke på atja der. Det er først ut til dere. Tid. Tid er ikke velkomner inn her. Tid høyre heima her kunne du hava dikkara fastlærer. Farvel. Og anki Jesus fylgte dikken og bjør dikken Guds bir. Ikke gjør dem tun vind i seklene fyrir tåra fastlærer, eller uittara fastlærer, nei? Bara visdom til at her er ikke, altså, vi er ikke saman, altså. Vi er ikke saman. Jeg har tro sannløyken, jeg vet at det som jeg har i sannløyken, og så er det han å komme skrujande i skravene og kissa mine føtter, nei, tvall. Det bjørst ikke. Men hadde et uttrykk, vet du, til å si, lukka som jeg har hørt sannløyken, det som jeg tror er så dundrad for kjærst, og er pura, du vet, ja, sånt skratter, og kunne de slå på inn til å møte tjatikken stedet fire? Ja, nå er det her i vei hvor du erst. Jeg er ferdig her var snøvende mitt der, faktisk fra nå er nesten til du dorst. Men du kan bare sitte her, altså, du kan halta munn og kjenne til plass. Så løs er hatta til. Altså, du er her, men så er man tar med bleitur. Jeg har hørt sagt om jøtarna, at de som kjenner jøtar, og bare også messianska jøtarfolk som hold, at de er som pinsvinn åttan, men blir du tar av vin når du blir bjør inn i tar hus, og har en jødisk vin, så er det så søtt, det som er inne i en rauso. Sarstu, jøtarna har opplevd så nek, og vært snutter, og bedrittner, og dripner, og punter, og alt det her, at tar ikke alt av nøkron. Tar velja det ser omhyggelige, og luita der at det, så slipper du inn, og så er egentlig blett innan. Blett innan. Hatt det som jeg trygg vi på, hatt det som jeg ser. Jesus hever akkurat i møte tøymen som husa og tåla falslæro. Jesus hever akkurat i møte tøymen. Og i møte tøymen. Tål du falslæro, og du vet ikke hva falslæro er. Og du er totalt blåstur, og vil bare være blåstur. Altså, hva skal man si, altså? Hva skal man si? Jeg har ikke år. Jeg har ikke år for slukken falskje. At det er nek som er på andre måten. Åpenberingen 2:14. 2:14, åpenberingen 2:14. Men jeg har noen få ting imot det her. Jeg tror at du har her tar som halta godslære og balans.
som lærte Balak at kasta en snavingarstøyn for bøten Israels, at eta ting, slåtteroffra skolgodon og å fremja siløyse. Du hever høyr som halda til lærerne. Extreme grace. Nei, øynans. Nei. Angen lov. Til lovløses mennesker. Og du heldig det skal slett ikke høyre at du ønsker bare å si at det. Det er bare å si at det er å elske, det er å fyrtjiv, er. Og så, det har ikke, det forstand ikke hva sint er, det sutt ikke skjønne sint en gang. Så får det ut at du leva et dobbelt liv, og så kommer det til møgnøytene og strammer seg opp, og det sørste av smøylen og verematen til falsk. Og hver falskt menneske, det må smøylast og stramma. Altså har det aldri til en maske. At mennesker som ikke kan vise der, trøtter, så trøtter. Kjetter, så kjetter ut. Og nå det glad til at det hentet. Du så glad det, kvøy. Og så har han svær til at det hentet. Nå, tog han ordentlig glad. Men ikke han skal være glad. Så det falskt. Dundert falskt. Hatta finner du skåpen. Ute i skåpen. Så det vers 15 øysenen. Ja. Såleis hever du øysene tar som halda godslær og Nikolaitana. Hva ting hætte, sier Jesus. Hætter Jesus, ja, han hætter godslær og Nikolaitana. Hvor skal bøyre tog? Niko merker at herska, at herteka, og leieti, det er som det enske året leieti, det at herteka allmuna, det at gjøre det som til kong, og røys opp en opphevja prestastat. Det vit. Bæra vi kunne tøya Guds år, bæra vi vita, det skulle, tid, okra luttle bøten skulle komme her til okkon, vit. Det at her. At det var så var Paulus ikke. Han var tar av midtelen, han arbeidde, han bærfyrte, han løyvit av ham, og han arbeidde. Han nassa ikke her. Han levde ikke på tutjen fra tøymen. Han kom vi gaven fra tøymen som hadde mer til å djeva tøymen fatak og her, og så arbeidde han, og så var han her og lærte det natt og det, og bærfyrte ham, og fasta i fyrte ham, og sånt. Det er en apostel Jesus Kristus. Hitt, som bare snakker om penger og tutjen til en svika profetor satans. Og en svika profetor hegens. Klink og klirr. Jesus spærer teg, han spærer teg som skutja falslærer. Åpenberingen 2:24. Men tekkun sier, og resten i utuja tøyro, så mange som ikke hava hesa gudslæro, og som ikke hava kjent dubter satans, som det sier, vil legge opp av tikkun, onge bire. Men til som ditt hava lango, halde fast vi til i komme. Så han tog seg blodlige vid teg, at teg som var under møgnjød her, som de lærde fastlære, men her var som ikke hadde fyllt seg fastlærerne, og han sier, jeg vil ikke legge av tikkun nekre biro, utan til at de skulle halda fast vi til som ditt hava inntil i komme. Halda fast. Hald fast. Skil du? Så det sørste. Fals lærer kunne være helt dømeligere. Damnable. Hvis du damned, så du forbannet. Og hvis du studerer ordet damned, så det mer enn bare å være dømt. Da du dømt, da du ferdig for boi. Altså, du her, det en så rævlig farlig støv, skil du. Jeg være damned, altså. Og hvis det damnable, så det forbannelig.
Etla hel dømeligt. Du verdur til helvetes døm hvis du ui. Dorst du ui, så først til helvetes vi Norden. Damned. The valley of the damned. Hva sier du så? Hva sier du hvis du løyder the valley of the damned? Du, og å være damned, og he's damned, så er han forbannet av god. Søytna Peter 2:8. Men det var røysne falskir profetar mittlum falsins, enn ta som det skulle være falskir fralærare tikkara mittlum, som løgneliga skulle føre inn heldømeligar renglærer. Damnable heresies. Damnable heresies. En ta avnokten til herra som kjøpte, tar avnokten herra som kjøpte, tar tar av mittlun, men tar avnokten herra som kjøpte, herran som kjøpte tar. Krossen og Jesu blod. Etla brøyta da. Brøyta hvor Jesus sier, brøyta evangeliet, og flytta hans av løying fra krossen til helvetselt, som opphøypilst. Helt dømelig renglærer. Tar som lærer at her helt dømelige renglærere. Halte fra dømen. En tog avnokten til herren som kjøpte tar og fører på seg snære øying. Tar være snarlige øtter. Og mennesker skulle fylke tar hervelig vevun, vi grunn av hverjum sannlegans vevur skal være iltalaverum. Og jøgnen havesjuko, pengagirnt, havesjuko, skulle tar vi falsa av en åren gjøre handelsskap ur tikkun. Ja, ta sånn om pengabåskapen, tja pinsen, tudjint og nu har vi til kun skrive under en sottmala, til kun gjeva så, men til binda til kun til en sottmala vi møgnjøten at gjeva så som jeg, og de som gjeva, så kommer det fram til forbøn og sier seg hava trobløkar. Ja, jeg vet ikke hvor. Har du lett tudjint denne mannen? Nei, så det tog god sværa der. Da jeg tog gjeva akkur tudjint her, så kanskje god for at grø omduna, eller okst. Satanister. Väntar fra som patchen der. Jøgnen hava 20 skuld har vi falsa av en åren. Gjere handelskap urdikum. Kvars daumur nu fra lengare tog dralar ikkje, og så kjem det neivare inntil og tarra hel døming durvar ikkje. Whose judgment now of a long time slumbereth not, and their damnation. Så du dømur til åt, så for det langt til neivar, kvefslega, at dømur til å få, they will be damned. Og du damned, så du ikke bare dømt til okkurst, så enda du i helvete. Tu ta en dømur til helvetes, og tu ta eneste rette året at tu damned vi til hel døming, hel merker helvete, og døming merker dømur til. Hetta patche her som du kan stitja. Tar som du kjenner atter her i 17. Peter 2, 8-3, til tar han talar om. Og han tåsar om her nekka som bei fanns ta, men som det er ikke bare øyna, så det nekka som Jøgn hava sjuko skullo tar, sjal deg til framtøyar litt. Det vil si at dette særlig eikjennande nær, ja, særlig eikjennande i enda tøyne. At det nu som nek som omgant fyrir. Så min råd til tøyne værade. Værade. Vær væren. Fylg Jesus. Gjev det til hansara. Bøg det fyrir honom. Gjer han til din herra. Elska han. Tjan honom. Tja så er det nekon erda til at de og
parter av en sammanheng og det så rævlig til utetter. Ja, hva halda teg nu? Hvordan suttja teg med? Og når jeg må bliva ein som slipper å tala, så må jeg gjøre så. Hva Jesus gjør til tog? At det er religionspolitikker. Hvordan stersker er du tøy, du er ensamadler, eller kanskje vi en 2-3 med vin og angstande sånnanfyr i 2 viker, gengar med alle her. Blir du ta hemskifter? Brøyds du ta fullkomliga, så du er at du kjenneligur? Flippar totalt ut, eller hva er det? Har du en kristendømmer i førgen vil falskur, så flippar du ut her, det vet du vel. Men har han alltid vært sanner, du har alltid livet av fire god, og han kan annan, så er du sanner her øysene. Så er du en sanner. Er du sanner, kom, i Jesu navnet. Her er en signet til dess. Her er be for dem som har lusta. Jeg ber dem å legge trett, tunne nøye og kunnløyka og anda og kraft og salving, tiltara hjerte og anda og sval. Styrk deg, dekka deg, vid tunne dørd og kraft, og lett deg standa fram og genga fram, og veksa til fotla menneske og bli sterk, og kjenne lærerne, og standa fast lærere møte i Jesu navn. Amen.